Som jeg har nevnt tidligere, er jeg big in the USA. For at dere nordmenn skal bli enda litt bedre kjent med meg, så skal vi nå ha en quiz med kun meg. Det er tid for Tuttas verden. Ja. Ok, reglene er enkle. Jeg stiller deg noen spørsmål. Du får 5 sekunder på å svare. Når du er ferdig svart, så trykker du på den. Hvis ikke du rekker det innen 5 sekunder, så får du elektrisk støt. Er reglene forstått? Reglene er helt forstått. Vi begynner med første spørsmål. Hund eller katt? Hund. Mesternes mester eller skal vi danse? Mesternes mester. Beste junkfood? Sushi. Er det junkfood? Nei. I Japan er det det. Da tror jeg vi sier at den virker. Hvem er den mest kjente personen som har vært på do hjemme hos deg? Michael Johnson. Sprinteren. Gammel sprint. Hvem har du truffet som du har blitt starstruck av? Ingen. Men jeg har ikke det. Hvilken olympisk mester har du datet? Jeg tror faktisk ikke jeg har datet ordentlig en olympisk mester. Ikke et ordentlig date, nei. Hva legger du i en ordentlig date? Altså litt mer sånn seriøst, ikke bare sånn... Vi går til neste spørsmål. Hva er det rareste du noen gang har hatt i golfbaggen din? Dopapir. Dopapir? Du vet aldri når ulykken kommer. Altså, heldigvis er man i åpen natur på så vidt. Det er ikke alltid det er toaletter underveis. Og av og til så må man, så må man. Hvor ofte banner du i hverdagen? Veldig ofte. Litt mindre nå når det er små barn i hus. Men... Ditt stolteste øyeblikk? Da ble mamma. Ja, mamma. Ja. Men jeg synes vi har blitt litt bedre kjent med Tutta i hvert fall. Takk skal du ha.